Takk, president. Det viktige problemstillinger som interpellanten tar opp, og som mange har vært inne på. Og i formålet med bioteknologiloven, som et samlet storting stilte seg bak, så står det at loven skal sikre at medisinsk bruk av bioteknologi utnyttes til beste for alle, og den skal forhindre diskriminering på grunnlag av arveanlegg. Og det, bringer meg inn på et tema som høyaktuelt, og som en del av samme sak, nemlig Arbeiderpartiets forslag om å innføre et tilbud om tidlig ultralyd til alle gravide. Ultralyd et godt og viktig hjelpemiddel i moderne svangerskapsomsorg og fødselshjelp, og alle gravide har et tilbud om rundt 18. svangerskapsuke, og gravide hvor det foreligger en medisinsk indikasjon får tilbud i 12. uke. Det ikke dokumentert at tidlig ultralyd til alle har noen helsegevinst for mor og barn, men det vil bringe oss inn i et etisk vanskelige problemstillinger. Tilbud om tidlig ultralyd til alle gravide vil med stor sannsynlighet lede til flere aborter av fostre med spesielt arveanlegg og egenskaper. Det viser erfaringen fra Danmark etter at tidlig ultralyd til alle gravide ble innført. Og det gjelder ikke bare barn med Downs syndrom, men også velfungerende barn med blant annet Turner syndrom og Klinefelters syndrom. Et oppslag i Berlinske Tidende lørdag den 21. april viser det. Der står det, sitat, «Gravide fravelger velfungerende barn». Det altså et resultat av Danmarks praksis, og nå ropes det varsko fra det etiske råd i Danmark. På denne bakgrunn, vil jeg be statsråden klargjøre hva hun og Arbeiderpartiet ved blant annet nestleder Helga Pedersen legger i sitt forslag om tidlig ultralyd til alle. Et forslag som jeg også har skjønt at regjeringen kanskje vil gå for. Betyr det en vanlig ultralydundersøkelse som kan gjøres på legekontor tidlig i svangerskapet, eller betyr det en undersøkelse som har til formål å diagnostisere fosteret? Når jeg spør, så det fordi at det grunn til å tro at det fosterdiagnostikk Arbeiderpartiet mener, ut fra den argumentasjon som de har brukt for sitt forslag, nemlig at en slik undersøkelse i 12. uke for alle gravide kan redde eller berge mange barn, fordi det kan oppdages en sjelden hjertefeil og en spesiell tilstand hos noen få eneggede tvillinger. Dette for øvrig en undersøkelse som krever betydelig spesialkompetanse, og som kan gjøres ved bare noen sykehus. For lov om bioteknologi skiller nemlig mellom bruk av ultralyd i forbindelse med fosterdiagnostikk og ultralydundersøkelse i forbindelse med den vanlige svangerskapsomsorgen. I paragraf 4.1 i loven heter det, sitat, «Med fosterdiagnostikk forstås i denne lov undersøkelse av føtale celler, foster eller gravid kvinne med det formål å få informasjon om fosterets genetiske egenskaper eller for å påvise eller utelukke sykdom eller utviklingsavvik hos fosteret», sitat slutt. Ultralydundersøkelse i den alminnelige svangerskapsomsorgen anses ikke som fosterdiagnostikk og omfattes ikke av loven. Og fosterdiagnostikk skal bare utføres ved virksomheter som godkjent for dette formålet. I Vårt Land den 17. januar uttalte statsråden at deres forslag om tidlig ultralyd innebærer at det strengt tatt ikke nødvendig med en lovendring. Og mitt spørsmål da, det en vanlig undersøkelse det menes, eller det fosterdiagnostikk Arbeiderpartiet vil innføre for alle gravide? Og jeg mener det viktig å få en klarhet i dette, og til slutt, mener statsråden i så fall at deres forslag i tråd med formålet i bioteknologiloven om at loven skal sikre at medisinsk bruk av bioteknologi utnyttes til beste for alle, og at den skal forhindre diskriminering på grunnlag av arveanlegg?